Første dag etter en lang god ferie, og nå er trener Gatle Larsen steinklar for 2014. Er du? Ja, det er jeg. Veldig klar. Jeg har hatt en fin ferie, og nå kribler det hele kroppen. Og nå før treninga så tror jeg at det kribler å spille nå. Jeg har pratet litt med dem her når de har kommet inn i garderoben, og alle kom med stor smil rundt munnen og føler seg klar til dyst for et nytt år som skal bli et fantastisk brynår. Der må du utbrodere litt. Ja, nei, sesongen i fjor var positiv i store trekk. Det var litt ustabile, men det var mye positivt å ta med seg. Og nå blir det et par nye tilvekster, og regner med at de som da var med hele sesongen i fjor vil få ytterligere fremgang. Så jeg tror at, ikke tror, men jeg vet at 2014 kommer til å være et godt år for Bryne. Og nå starter vi opp treninga i dag, og nå første uka ble det liksom å komme i gang her. Det er et par nye spillere som skal bli litt kjent, og vi har noen på prøvespill her som skal vise det frem. Så det er å komme i gang og begynne å bli vant til å få trent fotball hver dag igjen. Så plutselig at vi skal kjøre litt styrke og skal være litt løpstest i slutten av uka eller begynnelsen på neste uke. Så ja, vi skal bruke tida veldig godt fremover her nå. Pleier første vek og etter en lang juleferie å være preget av tunge ribbemage, eller holder de seg i skinnet når de får frihet? Nei, de pleier å være ganske disiplinerte, og de fikk treningsprogram nå som de skulle gjøre nå i ferien, og jeg synes de ser ganske fitt ut, alle sammen, så de fleste har gjort en veldig god jobb. Så er det noen som har vært litt sånn småsyke, som ikke får trent litt, eller like mye, men alle ser bra ut, og vi har god tid til å få rettet på det hvis det er noen som ligger litt etter. Og ja, sesongforberedelsene er lange her i Norge, men tida går fort, så vi må bare bruke hver dag for å bli bedre. Vi må investere i hver dag. Du da, føler du deg fit for en ny sesong? Veldig. Jeg følte at jeg trengte den ferien når vi først gikk i ferie, men for meg så går det ikke lenger enn 2-3 uker før det begynner å krible igjen, og nå har vi vært borte i 5-6 uker, og jeg er mer enn klar, så det skal bli godt å komme i gang. Høres bra ut. Tusen takk. Vær så god.